dagliga starfelse som prester av sjukhusnum og hef gjørst av joasjan her. Og kan man sige, evne tjåkene, det til utgjandis forsikna av telefon som alt kan gå med alla vi. Og jeg har således vært fjærtelefon bærer nu i joasjan her. I fyrstene tar jeg fikk bo om å bære fjærtelefon, da hoksa jeg ikke om hva jeg betydde. Vi har alltid snakket jeg visst nok negv i telefonene. Og alt det vanlige samskifte mellom meg og folk, det som bærer i telefon, tjekk mer og mer og tjekk fjærtelefonene. Men av det at jeg hadde denne hele pjammer, så skulle jeg syrja for at hun skulle være så tøk som tilbærer, og ikke gjennom lomma og ångstene i et lav og gjennom tasko. Men jeg fikk meg utstyr hengende på ham. Så jeg har en fjærtelefon som vi hongte syrene her. Og jeg vann det så belte som han hongte så hårdt. Og da jeg en tøyva fra alle, det er sikkert veldig oppe i mer enn et år, det vi. Da begynte jeg å få oppi her, jeg har telefonen og i røymene og bant nye fram, kan man si han høyre mjøtt. Jeg fikk ilt inn i syna og tog telefonen vekk, så kvar på henne. Hun kan atter her, så kom det atter. Under litt følelse av som om at det ble høyter og som om at det stakk eller noe sånt inn i syna. Så det er ikke nere sånn at jeg vet at jeg kort henne fram og at han også om det. Men jeg skulle jo at den hevende at jeg har vakt konstant. Så ångsverkene var bunden av at den var tjammer og allikevel måtte ikke henge opp av meg. Så skiftet han om i rom og hennes syn. Og her henne hengende her og henne tog, men så hendte det samme om at det. Nemlig at jeg også fikk gilt. Og så tok jeg en uresende hilsen, og dette var en sånn klosset hilsen her var telefonen med. Og jeg synes, altså, jeg er imiske telefonen. Men jeg fant så bare at jeg var bare i Bristlommene, Kyrstlommene, et eller annet. Og så tjekket at det tog, så var det galt her. Så la seg at vi fætan av fjærtelefonen at hun her som, ødelføren her som hun støtt, her en eller annen konsentrasjon av akron, som vi ikke har skyld på. Og det har vi så ført visser at ut i området av kroppen her som hun tatt opp på, her irriteres det, ødelføren kommer her. Og det siste årene har vi haft oppi her tog i behøver snakktelefonen, det kan nesten ikke gjøre det, utan eller kan faktisk slett ikke gjøre det uten å få ilt. Jeg får ilt i høttet, simpelthen. Altså, her som jeg halte telefonen om skift, om jeg har gjerne høyre sky, eller i skiftet, så er det det samme. Og det vil si at da jeg snakker telefonen ut der, du har en sånn større klosset den her, så uten å vite av det, så stender den her, og du får langere og langere av irriterelse av det som hender i høttet. Og så skifter jeg om i hennes øyne, begynner vel, og så får jeg langere og langere, og anker som stendte meg nær taler rett, taler ordentlig telefonen, så jeg det, han får langere, langere vekk. Men jeg klarer det ikke, altså. Jeg får meg ikke til å ha noen statter på at jeg får sitte en ilt, og jeg har behovet på at han var etter, og det var ilt. Jeg oppi at han var etter. Så nå tar jeg folk rinja til meg, og jeg vet hvor det er. Jeg har mulig at rinja etter til deg, så viser jeg bort det konsekvent. Jeg snakker ikke vidt det, vi er ferdig for. Utan at jeg har en tråd i mitt liv, eller akkurat annet bluetooth. Det kan jeg også ha til tellinger. Det er ikke så strålende oppe av meg hos, det har vi brukt lagsfitt av oss. Men jeg har haft et bluetooth headset som man går i, som fer faktisk, som man propper nesten inn i øyre. Tentan om meg ikke, da jeg snakket langt ut og så veis ikke alt mot øyre. Men jeg hadde stitt til samtale, det er ikke nære med det. Så her har vi ære telefoner, jeg har trådløse telefoner hjemme, så det er vanligere, som er de fleste husen, ja. Og her har vi ikke kjennere sånn jeg vil. Då må jag säga att systern är det här. Vi ska ha länkar till telefonsamtalen. Och jag snabbt inte att det irriterar mig. Men att det här till samtalen. Att det irriterar mig och inte om telefonen ligger tatt upp på att jag mer. Det är bara om jag snackar lunch och gärna. Så här är det för en lackre stråling eller ett eller annat som inte gör så mycket för att säga mer. Så teorier att han fyrer annars har varit här vi kör inte sig. Utanför mina intresser som så att jag är en vanlig brukare av fartelefon. Och ett möjligt nytt som kommer fram. Men det där spelar kanske synd om jag inte vet vad det är.